3-1 til guttene på Marienlyst, som meldt i studio Salve før match. Stengel, dette her var en snuoperasjon. Vi var ikke all verden i første omgang, men vi tar hjem beskrive hvordan du opplevde kampen. Nei, det som du sier, vi var ikke gode i første gang. Da sleit vi, så egentlig jævla god oppsummering av deg. Og så snur vi det i andre omgang, så det er bra, Magne. Kjøp på videre. Bra, nesten like bra som skuddet ditt. Strakrist. Ja, den ble strekt den, så var greit. Så tar du strakrist igjen faktisk på frisparket, som Valsvik bare brekker den i motsatt der, eller i hjørnet. Ja, det var bra heading av Valsvik også. Det skal han få for. Det er ikke... Salve vil ikke ha sånne innlegg, sant? Så jeg får endre til... For å endre til han er tilbake i hvert fall. Han kommenterte faktisk på tribunen at det egentlig er en vanskelig ball å slå inn, men Valsvik ordnet han. Ja, vanskelig ball å slå inn nå, men når du har i baggen så kan du kjøre litt av begge deler, så det er fint det. Det lugget, får vi si, i første omgang, og det var god temperatur inne i den garderoben i pausa, Herman. Gutta frustrerte, men så synes jeg vi er konstruktive løsere med å tørre mer, risikere mer og holde ballen mer nede. Synes det vi klarte oss å ta oss sammen på riktig måte? Ja, det synes jeg. Ja, det som du sier, det koker litt i garderoben her, men det er de første minuttene, og så klarer vi å snu det og bli enige om at her skal vi ut og være mye bedre og snu den kampen. For det er, her hjemme er det vi som bestemmer, og det viser vi til slutt, føler jeg. Brann desperate, men like fullt godt organiserte, jobber hardt og gjør det vanskelig for oss. Var det en litt sånn der tung kamp? Ja, det var mye dueller, og de dro litt, skulle ha litt tid ut av kampen, og brukte mye tid på faste situasjoner og sånn. Så det var en seig kamp, men det ordnet seg jo da. Vinner på en middelsdag, kan vi si, er vi såpass at du kan si det? Ja, det vil jeg si. Det vil jeg absolutt si, Magne. Men i ro, Herman Stengel, dette her, nå kan vi se litt oppover. Så tar vi litt jafs fra de i bunn. Hva betyr dette for resten av sesongen? Nei, selvfølgelig. Det kunne vært 6 poeng, og nå er det 12 poeng mellom oss. Så det er begynne å kikke litt oppover, begynne å ta litt poeng borte, så kan det bli gøy dette. Trener Duan sier at Herman Stengel har aldri spilt bedre fotball enn han gjør nå. Det flyter greit på, så skårer mål i tillegg. Hva som har skjedd? Nei, Gud vet. Det har vært noen fine treff i år. Nei, jeg synes det går bra om dagen, og hele laget leverer, så da er det litt enklere inne sentralt der. Moro Godse. Ja, det er fint. For å reise hjem til Åksund, nyte lørdagskvelden, og så skal vi lene oss tilbake og følge resten av runden i morgen. Det skal vi. En smørblig Herman Stengel reiser hjem til Hokksund, målskårer, assist og spiller sin livsfotball nå i Godse. Dette smakte Håkon. Ja, det smakte godt. For en uke, brikkene faller på plass og vi runder av med å vinne en veldig viktig kamp mot Brann. Hvordan vil du oppsummere de siste dagene? Ja, jeg synes det har vært klart å holde en fin ro på ting og klart å lande noen lengre strukturer og... som blir en anerkjennelse egentlig til alle, både trenerteam, spillergruppe og de som er i administrasjon, styre, at vi klarte å samle oss etter en tøff periode og peke ut en retning som vi alle liker og stå for noe. Så veldig, veldig glad for det selvfølgelig. Vi lever av seire på mange måter, og da er det godt å avslutte med en ordentlig her mot Brann på selveste festivalhelgen. Men det lugget litt, Håkon, og jeg synes dere var konstruktive og fine i pausa, tok tak i det å måtte tørre mer og være mer modig. Ja, det gjør vi. Men jeg har lyst til å si at jeg må skryte av Brann nå. Jeg synes de kommer med en bra plan. De har organisert seg godt og skaper trøbbel for oss, spesielt på topp. Når vi mister ball, som vi gjør litt for ofte i første gangen, og ikke klarer vinden tilbake igjen, så får vi litt trøbbel. Så vi samler oss godt i pausen og blir enige om noen justeringer for å få på plass det, men også det å drite i dette resultatet hele tiden, så må vi gå ut og vise oss mer frem og være oss selv. Og jeg er meget happy at vi responderer sånn på det. For det var det å spille ballen fremover langs bakken og tørre mer og risikere mer egentlig, var det du sa til gutta? Ja, jeg synes vi reagerer hele tiden på når vi får ballen, i stedet for å ha reagert i forkant, som gjør at det blir... Det er ikke modig nok første gangen. Vi skal være råere enn det, så det tar vi i pausen, og der synes jeg vi løfter oss mange hakk, og det er veldig, det betegner Strømsgodt, så det synes jeg er godt, at det er ikke alltid vi får de maksprestasjonene, men vi klarer å slå tilbake ganske fort, og i dag i pausen til og med, så det var ganske fint. Blå mentalitet. Ja, jo det. Fine mål også, det er ordentlig trøkk i slegget til Stengel der, og
Så drar han en inn til Valsvik også, og så runder Unge Gulliksen av med en, et lite C-moment. Det er moro å se gutta by på seg selv. Ja, kjempebra, men det er sånn vi skal være. Og det, er, det gjør vi mer av i andre gangen enn i første gangen, derfor vinner vi kampen. Så er det igjen, Magne. Vi er på, vi ligger under 1-0 hjemme. Vi vet det er forventninger til oss her, men det er støtte. Uansett hvor du ser rundt deg hele tiden, det er medvirkende faktor til at vi klarer å komme tilbake. Så igjen, vi må jo si at det er jo en jobb som gjøres på tribunene rundt omkring, og som folk skal være stolte av. Så det er godt å kjenne på. Lå under mot Rosenborg, lå under mot Stabæk, lå under mot Brann, snure, er ubeseiret. Si litt om den kulturen som er i gruppa din nå. Ja, det sier litt om kulturen i hele klubben. Så dette er, det er jo sånne ting vi er mest fornøyd med. Så her er det egentlig bare å stå på videre, ikke? Jo. Men da tar vi også og tykker litt på den her i kveld, og så nyter den i morgen, og så er det en ny uke på mandag, og opp og frem. Det er absolutt opp og frem.